Her er dagens lunsj, kan jeg egentlig kalle det, for klokka er nå 10:55, så jeg har spist frokost i dag. Men jeg har bare tatt et halvt rundstykke som jeg tok ut innmaten i, sånn at eggerøra kommer ordentlig oppi. Og så er det litt ketchup. Så dette blir godt. Når jeg kom hjem fra jobben i dag, så måtte jeg ta og planlegge uka mi, fordi det rakk jeg aldri å gjøre i går. Jeg har brukt et sånt flamingo-sett fra planetlover.com, og jeg er veldig fornøyd med hvordan det blir seende ut. Jeg digger det at det er sånne sommerlige sånne ting som du liksom kan bruke som sånn huka på de sjekklistene her. Is, I love it! Så er det i hvert fall veldig mye morsomt. Jeg synes de flamingo. Jeg vet ikke om du skriver det, men... Nei, tydeligvis ikke heller. Men jeg i hvert fall synes det er veldig morsomt. Og i morgen så er det tid for date night. Jeg har date night klistermerker et eller annet sted, men jeg husker ikke helt hvor de er nå. Så når jeg finner det, så skal jeg sette det inn her, for jeg skal spise sushi sammen med det i morgen. Så det blir veldig koselig, jeg gleder meg veldig til det. Så i hvert fall, det her er uken min. Jeg har ikke skrevet inn noe enda, da. Jeg sitter og ser på The Try Guys, Try Labor Pain Simulation. Det, altså, de er så morsomme. Det er BuzzFeed video på YouTube. De har en sånn guttegjeng som driver og prøver masse rart, og en av de tingene er da Labor Pains, og jeg synes det her er så utrolig gøy. Men, så jeg bare... Nei, det her synes jeg er veldig morsomt. Pia og jeg skal begynne på en ny serie nå. Grimm. Eller Grimm, eller hva jeg skal kalle den. Vi har prøvd å begynne å se på den før, men vi har aldri kommet så langt, så nå prøver vi igjen. Og så får vi se om det er en serie vi liker. Er det noen av dere som har sett den, så si gjerne ifra hva dere syns. Jeg har også gått for naturlige krøller i dag. Jeg gadd ikke å føle meg etter jeg hadde dusjet. Så sånn her, herre, jeg ser som et lykketroll som har liksom piffen har gått ut av. Men det her er i hvert fall sånn håret mitt blir hvis jeg lar det tørke naturlig. Jeg bruker den her, et hår, sånn. Jeg bruker den her, det er Aussie Miracle Hair Insurance Lightweight Conditioning Spray. Den bruker jeg både når jeg føner håret og når jeg ikke føner håret, for jeg tar brukeren som ekstra balsam i håret. Veldig bra, snart tom. For å få fram krøllene mine litt mer, så bruker jeg den her. Det er Moroccan Oil Intense Curl Cream. Og den her går den å bruke hvis du skal føne håret slett også, for den funker bra til det også. Men den her bruker jeg stort sett bare når jeg skal ha krøller. Og da blir håret sånn her. Jeg kan sikkert lage en sånn hair care eller hair routine video eller noe sånt. For liksom når jeg har det naturlige håret mitt også, hvis det er noe dere hadde vært interessert i å se. Men sånn ser det i hvert fall ut. Herregud, jeg ser skikkelig ut som en sånn der puddel. I dag så fikk jeg gode nyheter på Facebook. En vi gikk på ungdomsskolen sammen med og var gode venner med, både på ungdomsskolen og på videregående, fridde til kjæresten sin i går. De har vært gjennom veldig mye de siste årene, men han fridde sånn på en sånn, og det var så, altså... Romantisk er ordet du leter etter. Ja, det var så sykt romantisk. Begge to er i garden, så han fridde på sånn gardens dag, når de hadde sånn oppstilling og greier, og da gikk han også fridden til henne, og det var så utrolig, og det var så, altså, jeg kan ikke sitte her og påstå at jeg kjenner han veldig godt i dag, men det var veldig typisk for han, sånn som han var når vi kjente han. Er det noen som skulle på en måte gjort noe så stort og romantisk ut av det å fri til kjæresten sin, så er det han. Og nei, veldig, veldig glad på deres vegne. Det er vi. Så gratulerer hvis dere ser det her. Noe jeg tviler at dere gjør. Vi sitter og ser på den siste videoen til Kine. Kine har lagt ut en sånn plan with me for månedlig oversikten i juli. Der hun bruker et sett fra plannerlover.com. Så alltid morsomt å se på videoene til Kine.
Kine heter Kines bokverden, så hvis dere vil, så kan dere gå og sjekke ut kanalen hennes. Vi skal hilse til Martha fra Ingrid, og så sier vi hei vi også da selvfølgelig, så hei Martha og hei Ingrid. Veldig koselig gjort av Ingrid og skal sende en sånn hilsen til Martha. Vi takker for vårs for i dag, for Guro skal gå og legge seg, jeg skal ikke gå og legge meg om så veldig lenge. Nei, vent da, det ble helt feil. Jeg skal heller ikke gå og legge meg om så alt for lenge. Ble det riktig? Jeg vet ikke, jeg skjønte hva du mente da. Ja. Jeg skal snart gå og legge meg, er tingen. Så jeg må få redigert vloggen, men vi ses i morgen. Vi har sett på Grimm. Ja, vi har, jeg og Guro begynt å se på Grimm. Altså, og nå, det høres ut som vi ser på Grimm. Men ja. Grimm heter vel serien da. Ja, for Grimm han er i Bergen, og han har vi ikke sett på. Uheldigvis, jeg har lyst til å se show med han også. Ja. Men det går ikke på TV, så vidt jeg vet. Så vi har sett på Grimm, har vi sett på. Ja. Og jeg tror faktisk at jeg kan begynne å like den serien. Ja, ja. Jeg vet at mamma begynte å se på den for en stund siden, og hun likte den veldig godt. Ja, hun så på den på Netflix også. Ja. Alt oppe å si. Så jeg tror faktisk jeg har lyst til å fortsette å se, altså. Ja, ja. For det er sånn typisk serie, og hun liker sånn supernatural type ting. Jep. Nå fikk vi en kommentar på Instagram som vi lo av. Det var det vi lo av. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi. Natta! Natta! Natta!